Ja, velkommen til Bærum Bibliotek Bekkestua og til dette arrangementet. Velkommen til deg, Linn Stalsberg. Jeg heter Monica Blegvad, jobber her på Bekkestua. Dette et arrangement som ett av flere i serien Virus på økonomien, som støttet av Fritt Ord. Linn, du sosiolog, journalist og forfatter av flere bøker. Noen av dem har jeg stilt frem der, av de vi hadde ledige. Blant annet jeg fri nå, som handler om tidsklemma og hva likestillingen egentlig har gjort for oss. Men i dag du kommet hit til oss for å snakke om livet etter koronapandemien. Og det har du skrevet om i denne boka her. Livet etter pandemien. Tanker om krise, kapitalisme og en ny hverdag. Jeg vil si at den tar med seg videre mange av perspektivene fra den forrige boka di. Det nok nå, hvordan nyliberalismen ødelegger mennesker og natur. Der du skriver om, den fra 2019, og der du skriver om hvordan nyliberalisme og markedstankegang har overtatt livene våre. Og i denne boka bruker du de perspektivene til å snakke om hvordan et fornyet samfunn eller en ny samfunnsorden kan være mulig etter pandemien. Og du stiller jo flere spørsmål i boka di som vi skal ta for oss her i dag. Du skriver blant annet om at nyliberalismen og dens mekanismer har lurt seg inn i hodene våre og overtatt livene våre med full kraft. Kan du forklare litt om det og hva det egentlig innebærer? Ja, tusen. Den her på? Ja, jo, jeg tror det. Det ikke det? Jo. Hører dere, Linn? Ja. Nei? Der, tenker jeg. Sånn, der den på. Der var vi. Der lyser det grønt, det bra. Jo, det jo et stort spørsmål som jeg holder mange foredrag om, og de varer jo gjerne kanskje en time eller en og en halv. Så jeg vet ikke hvordan jeg skal prøve. Nå skal jeg komprimere det veldig kort da. Men nyliberalisme, det jo det liksom denne boka handler om, sant? Og det høres jo umiddelbart veldig sånn komplisert ut. Og jeg pleier å si at til de som på møtene, at hvis du skal gå ut etterpå og møte vennene dine, og så sier de sånn, ja, hva den nyliberalismen? Så kan man bare si en setning, og det nyliberalismen markedets stadig økte inntreden i våre liv. Ikke sant? Nå blir det litt sånn karikert da, men for eksempel sånne ting som at markedet ikke lenger bare tilbyr pølser og skobutikker, men nå også barnevern og sykehjem og kurs i mindfulness, ikke sant? At du på, og nærmer vi oss det du spurte om da, med at du trer inn i våre liv, sant? På den måten at denne moderne formen for kapitalisme som nyliberalismen og som helt, hvis du kan spore tilbake til sånn tidlig 80-tallet kanskje, en form for ideologi som ikke bare handler om økonomi og politikk liksom der ute, men at den går inn i sjela vår, kroppene våre, tankene våre og sinnet vårt, ikke sant? Og det enkleste måten å liksom kjenne på det på sånn at du føler at du aldri helt strekker til, at det din jobb å skaffe deg å få suksess, ikke sant? Faller du og går på trynet i livet, så det også liksom din feil da. Og den følelsen av at du din egen lykkesmed, det en sånn typisk nyliberal instruks eller sånn kommando. Og det ikke bare en sånn tidsånd eller noe som snek seg inn i oss. Dette var liksom villet politikk da, ikke sant? Og jeg ser at liksom, for de av oss som liksom eldre enn 30 år eller 40 år, vi husker jo sant, Margaret Thatcher og Ronald Reagan som statsledere tidlig på 80-tallet, og de hadde jo dette som en villet politikk, og det jeg bruker mye plass på i den boka som ikke så kjempestor likevel, nettopp å fortelle hvordan disse statslederne eller ikke hvordan, men mer sånn hvor de fikk tankegodset fra, ikke sant? Altså det kom jo fra et sted, det hadde ligget og ulma, kan du si da, i mange sånne tenketanker og i miljøer, og så fikk disse to statslederne muligheten til å forme praktisk politikk. Og de sa det jo rett ut, ikke sant? Som Margaret Thatcher sa jo sånn, hva hun sa? Økonomi metoden, målet å endre folks sjel. Ikke sant? Ja. Og da skulle du endres fra å føle deg som en del av et kollektiv, for eksempel en fagforening, til å føle at du har ansvar for ditt eget liv fra vugge til grav.
Og det er liksom det vi fremdeles lever inne i da. Og det betyr ikke at vi er liksom roboter, sant? Og helt sånn uten egen vilje, men det betyr at det er noe som er dominant, det er en ideologi som er medstrøms da. Mm-hmm. Og velger du noe annet så går du motstrøms eller lever alternativt. Og vi vet jo alle om noen som gjør det, og i det øyeblikket vi sier at han eller hun lever alternativt, så vet vi også at noe er normativt da. Ja, ikke sant. Og du har jo du knytter jo disse tankene til flere aspekter ved livene våre, alt fra liksom klodens overlevelse til ressursbruk, til maktkonsentrasjoner og ja, følgene av et stresset arbeidsliv for eksempel, med effektivitet og utnyttelse, men også hvordan koronapandemien oppstod som resultat av dominansen av denne ideologien, da, kan vi si. Men du vil gjerne knytte det til at vi nå har et momentum da, og en mulighet til å på en måte utforme verden vår annerledes og endre noe av dette, liksom, det som vi har på en måte internalisert inni oss. Og, men jeg tenker på, hva er det, altså, i forbindelse med dette, hva er det viktigste du har lært av korona? Hva tenker du om det? Hva er det viktigste jeg har lært? Jeg tenker at det viktigste jeg har lært sånn, liksom, i vårt, min lille hverdag her hjemme i Norge, da, det tror jeg er at vi... Det tror jeg er at vi må ha mer respekt for hverandres drømmer, håp, lengsler, sorger, ikke sant? For eksempel sånne ting som under pandemien så var det jo noen som gikk helt av skaftet fordi ikke de kunne komme seg på hytta, ikke sant? Og da tenker jeg, ja, vet du hva, det har jeg respekt for. Da må den hytta være innmari viktig for deg, liksom. Kanskje det er der familien endelig senker skuldra, eller altså... Eller at for min egen del da, som ikke sant, da Sats treningsstudio stengte, så begynte jeg å grine, ikke sant? Og det fordi jeg sto i en egen livskrise midt i pandemien, og Sats var mitt eneste frirom. Det var den timen jeg koblet av krisa mi. Og når den timen ble borte, så var jeg liksom bare... Og da tenkte jeg at... jeg hadde jo ikke sant, et år tidligere sikkert bare... avfeid andre som hadde grått av den samme grunnen, bare liksom, herlighet liksom, masse gå nå heller en tur, men det verste jeg gjorde var jo gå en tur, for da går i hvert fall tankene og surer, ikke sant? Så jeg tenker at det lærte jeg da, og det er liksom ha litt respekt for når folk liksom knekker litt, eller tar litt av en eller annen grunn, så kan man tenke at det kan jo være beveggrunner under der som ikke vi umiddelbart ser da. Ja. Ja, så det var den personlige erfaringen. Ja, for du ble separert i denne perioden. Ja, du, det så det var jo din krise. Men hva er normalen da, hvis vi sier det motsatte? Vil vi egentlig tilbake dit? Ja, altså normalen er jo den boka her, ikke sant? Normalen er på et politisk nivå, så er jo det nyliberale samfunnet, den nyliberale økonomien, politikken, ideologien. Og det som er, det jeg prøver å gjøre i den boka her, er jo liksom å ta et sånt fugleperspektiv. Jeg flyr der oppe, ikke sant, og så ser ned på samfunnet vårt, og så ser jeg at det samfunnet vi hadde inntil 2020 var et samfunn med økende økonomisk ulikhet. Økende mellom land, innad i land, innad i samme nabolag, ikke sant, verden over. Det var en verden som, hvor velferdsstatene bare ble knekt en etter en etter en. Og det kjenner ikke vi så godt på her i Norge, men vi må bare liksom begynne å skjønne at vi er jo unntaket. Vi er sånn siste skanse velferdsstat. Så tenk på foreldrene mine, da de vokste opp på 50-tallet, så var jo velferdsstaten på mote. Da på mote i Sovjet, i Europa, i USA. Alle ville ha velferdsstat. Nå er det bare, nesten bare oss igjen. Og liksom New Zealand, ikke sant? Ja. Her oppe i... Og det er liksom... Du har liksom klimamiljø, du har velferdsstaten, og du har økende økonomisk ulikhet, og du har et samfunn med utrolig mye angst, uro, stress, depresjon, ikke sant? I særlig vår del av verden, men ikke bare i vår del av verden. Det er litt sånn overalt. Og så tenker jeg at dette er en sånn... Det er en fellesnevner da, bak alt dette. Og den normalen, tenker jeg, at vi må ikke tilbake til den, for det er den normalen som er selve krisen. Så pandemien er bare en konsekvens av den krisen.
Ikke sant? Og da vi liksom inne på det, det økologiske igjen da, og jeg jo ikke den eneste, altså også han der israelske tenkeren Yuval Harari, som kanskje mange har lest bøkene til, han sier også det, som mange andre sier også, at det, det her ikke en naturkatastrofe, det en politisk naturkatastrofe. Mm. Altså liksom hele dette virusets, covid-19s opprinnelse, jo en konsekvens av nettopp denne her jakten på profit, som har gjort at mennesket trenger seg inn i dyrs habitat, ikke sant? Mm. Dyrene må også være et eller annet sted, så de flyr jo da inn i menneskenes. Og så får vi virus, da, sånne sunnuser som det heter, som hopper, ikke sant? Mellom arter på en måte som helt nye, sånn at grunnen til at vi står i en pandemi politisk, og det forskjell på nå og spanske syken på en måte, men det ikke forskjell på nå og så fugleinfluensa, svineinfluensa, Zika-viruset, altså AIDS i sin tid, ikke sant? Dette var også sunnuser, og, disse, og forskere innenfor biologien har jo advart om dette siden 90-tallet, men hva visste jeg om det? Hva visste noen av oss om det? Om disse advarslene? Nei, det fordi at det nådde aldri liksom, det politiske nivået da. Ja, og når vi inne på det da, så holdt jeg på å si, det noe som vi, altså som menneskehet, tror du at vi vil endre oss, altså i forhold til det, med større bevissthet da? Nå vet vi jo en del om dette. Jeg tenker jo at alle endringer i samfunnet tar jo innmari lang tid, ikke sant? Altså tenk på sånn Katti Anke Møller, som jeg husker ikke precis årsall 1910 eller der omkring, liksom prøvde å snakke for abortsaken, selvbestemt abort, ikke sant? Mm. Det fikk vi 1978. Ja. Ikke sant? Det var krav om barnehager tidlig på 70-tallet, det fikk vi 2005. Altså, folketrygden tok 60 år fra idé til gjennomføring. Altså, det er store ideer tar lang tid, da. Og jeg tenker at det en del ting under pandemien, som en del frø som sådd i oss, som gjør det lettere å snakke om ting. Det for eksempel, det jeg tenker på, at dette en normal, ikke sant? Den nyliberale normalen en normal, som jeg tenker at vi ikke må tilbake til. Men det en annen normal også, som egentlig dette mulighetsrommet for oss, ikke sant? Og som den følelsen av at ting vi pleide å glede oss over har en bismak, og at noen vil lære oss å sette ord på det. Mm. Ting som at det kjempegøy å være på Gardermoen igjen, du kjenner det sitter i hele kroppen, det går fly, liksom, det mennesker. Og så det noen liten stemme som piper, som sånn, dette her jo ikke bra, vet du. Ikke sant? Altså, tredje rullebane, eller at jeg kjøper meg noen nye klær, så tenker du, jeg blir så glad for denne. Og så det sånn, jeg vet ikke helt, altså, tekstilindustrien, den ganske stygg, både på produksjonssiden og på siden hvor det kasseres jo vanvittige mengder klær, ikke sant, som forurenser. Så vi liksom en sånn der, vi så frakoblet, altså jeg kjøpte her en dag, ikke sant, som alle andre, kylling på butikken, sant? Jeg vet jo ikke hvordan den kyllingen ser ut engang, før den ligger i den plassen. Så vi så koblet av så mange sånne ting da, som jeg tror gir oss en type moderne sorg. Og nå har vi muligheten til å prøve å sette ord på det, sant? At det, før så kunne du sitte på en vennemiddag, hvis du begynte å snakke om sånne ting, så ble det sånn, dårlig stemning, må du ødelegge, liksom. Altså, og nå så kjenner jeg at det litt sånn, nei, nå kan det være litt gøy, nå kan det bli liksom festens midtpunkt da, ved å ta opp de litt vanskelige samtalene. For altså vi har endret oss faktisk litt allerede, jeg tror kanskje? Jeg tror vi har tid til å, mange har tid til å tenke seg litt om da, og du skjønner at dette her jo ikke, liksom, jo bærekraftig har jo liksom gått litt inflasjon i det, men det jo ikke liksom bærekraftig den måten vi har levd på, så det jo en sånn spenning også i det mulighetsrommet. Så vi har muligheter, og det var jo mye som ble skrevet tidlig i pandemien om liksom, nå kan vi snakke om borgerlønn på ekte, nå kan vi snakke om smultringøkonomi, sirkulær økonomi, liksom. Se himlen over Beijing blå. Altså, det kom en del sånne positive ting veldig tidlig, og så kom det også veldig raskt advarsler, ikke sant, fra skribenter som Naomi Klein for eksempel, som sånn pass på, liksom. Ja, det et mulighetsrom her som alle gode krefter kan ta og bruke og definere, men det kommer også andre inn her, og det jo disse, dette jo nyliberalistene, ikke sant, som nå ser sitt snitt til å tenke, nå skal vi prioritere nå. Nå legger vi bort miljøbegrensninger, for at nå må økonomien i gang. Mm. Ikke sant? Nå er det en luksus. Ja, det har vi jo hørt her i Norge også. Det har vi hørt her i Norge også, at nå er det en luksus. Og for eksempel i fattigere land, så det plutselig nå en luksus at halve befolkningen, altså jentene, ikke får utdanning. For det har man jo ikke råd til nå, da. For nå det andre ting som viktigere. Ja. Så det en del, og FN jo kjempebekymret, ikke sant, for kvinners situasjon etter pandemien.
på grund av nettopp dette da. Så det en del sånne menneskerettigheter, naturhensyn, velferdsgoder som kan nå liksom bare viskes bort, for nå skal økonomien I gang. Mm. Så det liksom sånn, det mange som vil inn I det mulighetsrommet. Og hvis vi vil noe annet da, så må vi også være der liksom. Og kräva en plats vid bordet. Ja, så det är någon alltså det är olika berättelser då som och vi måste kräva den eller hvis man önskar att göra något med situationen så som den är nu så måste man faktiskt kräva och ta plats och fortælle om det. Mm. Vad tänker du om begreppet dugnad som blev lanserat? Litt tidligere I pandemien det nå det blitt bevist eller motbevist da, at dette var et fellesskap som vi alle måtte ta del I og det var jo vi så jo etter hvert hvor skjevt pandemien ramte hvem som fikk nyttiggjøre seg I statens støtteordninger og så videre kulturen ble jo nesten lagt ned mens kjøpesenterne gikk vel som aldri før hvilke tanker har du om Hvorfor koronakrisen rammer så skjevt, og det liksom, det noe vi kan gjøre med det da, nå? Ja, det var jo ikke sant. Først var det liksom I ett sekund litt sånn rørende å tenke på at vi var I en dugnad sammen, ikke sant? Og så etter hvert så ble det mer og mer provoserende når du så hvor ulikt da dette rammet mennesker. Og jeg bor jo I Oslo sentrum, og der det mange som bor trangt. Ja. Og det mange som ikke har ikke sant, ting som andre tar for gitt, wifi eller iPad. Det ikke mange, men det noen som ikke har de tingene. Mm. Du kanskje en tenåring uten iPhone, liksom, og det innmari ensomt når du tenåring da, i 2021. Det liksom ikke en luksus å ha en iPhone, det der alt skjer. Ja, Tøyen vel Nord-Europas... fattigste, nei ikke fattigste, men I hvert fall tettest befolkede bydel, og det sier vel også, blant annet ja. Noe om altså nivået. Ja, så, vi så det var liksom litt sånn provoserende, ikke sant, og du leste sånn som jeg husker det var en reportasje blant annet I Aftenposten, ikke sant, hos en familie som hadde hatt det så strålende, de hadde innredet liksom treningsrom, og hadde hjemmekontor, og så var det jo en deilig hage, ikke sant, og da det egentlig litt sånn all right kanskje, å være I isolasjon eller I nedstengning, men liksom folk runt oss holdt liksom där var liksom där många som holdt på och klicka I vinkel, ikke sant? När du når du har fyra skärmar uppe och en ska undervisa på en av de och de andra mottar undervisning på två andra och detta föregick I ett år. Sant? Jag har ju haft ungar som haft hemskola I nästan 1,5 år, mer eller mindre sammanhängande, I vart fall han ena. Så det dugnaden rammar socialt innmari skjevt, og støtteordningene rammet også veldig skjevt, sant? Noen, det sånn, ja, nå blir det opphusings, nå blir det mye opphusing for at folk har spart penger, men det tenker jeg snakk for dere selv, liksom, fordi at folk I liksom kultur, uteliv, ikke sant, freelancer, alle disse bransjene her, folk som permitterte I turistnæring og så videre, har jo ikke spart penger, men snarere tvert imot godt og vært veldig engstelige og redde for fremtiden sin. Så det det ene, og det andre som hvis noen husker på et større nivå da, hvis noen husker tilbake, noen som bruker Instagram kanskje, som husker at Madonna, hun der amerikanske artisten, la ut et sånt bilde av seg selv I badekar veldig tidlig I pandemien, så skrev hun sånn, og dette viruset det the great equalizer, ikke sant? Det en som bare jevner ut alt. Ja. Nå blir alle rammet, skrev hun, ikke sant? Om du morsom eller treig, om du pen eller stygg, tjukk eller tynn, alle blir rammet, liksom. Viruset bryr seg ikke. Og dette ble jo veldig fort latterliggjort, fordi det helt sant at ikke viruset bryr seg om du ler eller griner, Men viruset bryr seg om du rik eller fattig. Mm. Og det så vi jo I verden veldig, veldig raskt da, at de som I hovedsak ble hardest rammet, selv om det var unntak, det var etniske minoriteter, ikke sant? Folk som må kjøre kollektivt og ikke ha bil, de som bor trangt, de som jobber I helse, omsorg, bygg, servering, butikk, og som ikke har muligheten til hjemmekontor for eksempel, og de som har så utrygge arbeidsforhold, som det mer og mer av I verden, at de ikke tør å sykemelde seg. De går på jobb selv om de syke. Og det gjør de for eksempel I England, som bare 2 timer flytur unna, ikke sant? Så det et samfunn hvor man ikke tør da, I stor grad å være hjemme. Ja, ja. Så det rammer jo, ja det kan man snakke lenge om bare den delen da, men den ulikheten som fikk pågå rundt, eller før pandemien, den har jo blitt forsterket etterpå. De fattigere har blitt fattigere. De fattigste har blitt mye fattigere. Men det som også har skjedd at de rikeste har blitt mye rikere.
For det børsen gikk opp, mens arbeidsledigheten også gikk opp. Så de som hadde aksjer har blitt mye rikere. Mm. Og det igjen har jo ledet til en sånn at noen selskaper og bedrifter har blitt større, som igjen har betydet at de har slukt de små, og laget liksom, monopollignende. Altså monopolene har vokst under pandemien. Hvordan kan det skje egentlig? Børsene går opp og arbeidsledigheten går opp. Det handler om salg og kjøp av statsobligasjoner. Det ganske komplisert. Jeg har fått en økonom for, jeg måtte ha en halvtime på telefon med økonom for å forklare meg det her. Men det de som er, altså børsene har gått opp da, så de som har hatt aksjer har kunnet tjene penger, gode penger. Ja. Og så investerer de store selskapene i moderne teknologi, kjøper opp de små som ikke har råd til det. Teknologi har jo vært big business, ikke sant, under pandemien. Og nå sitter vi med store monopoler, og monopolene har jo ofte den egenskapen at statene blir avhengige av dem. Ikke sant? Bare tenk på sånne ting som, jeg synes det eksempelet så godt, sånn som tenk på Twitter, for eksempel, sikkert mange som på Twitter. Donald Trump ble kastet ut av Twitter tidligere i år, og da var det jo sånn ytringsfrihet og liksom den type debatt. Men så glemmer vi at Twitter er en privat bedrift, det. De kan gjøre akkurat hva de vil, de. De kan kaste ut meg, deg, de kan ha sine egne regler. De er ikke noe kanal for ytringsfrihet. De er ikke noe demokratisk rettighet. Det er en bedrift, de driver business. De kan legge seg ned i morgen hvis de vil. Ja. Eller bli kjøpt opp av noen andre. Og så har det blitt sånn da, at Twitter har jo, det finnes vel ikke en kommune i Norge som ikke bruker Twitter, liksom, for å fortelle om arrangementene sine, eller smitteverntiltak, eller, så vi tenker på det som en demokratisk rett. Det liksom bare, men det ikke det, det kan forsvinne i morgen. Og det er jo et veldig sånt åpenlyst eksempel. Da. Det finnes jo også andre mer materielle selskaper. Ja, du nevnte helse... ansatte, eller ansatte i helse. Og du skriver jo blant annet at noe som jeg synes høres veldig positivt ut da, er at lavt lønnede grupper, blant annet sykepleiere og lærere og andre, har jo fått øynene opp for hvor viktig de er da, i denne pandemien. Det er jo de som holder samfunnet gående. Og det har jo vært streiker både her i Norge og det foregår blant annet en sykepleier, eller har foregått en sykepleierstreik i Danmark for nylig. Og det blir jo veldig tydelig for oss, vil jeg si, at noen tar seg veldig godt betalt for noe som kanskje ikke er så viktig, mens andre grupper er underbetalt og underbemannet og så videre. Hva tenker du om det? Det er nesten komisk, ikke sant? Men da, igjen, i denne positive liksom, løftet som kom rett etter nedstengningen, hvor det var sånn, ja, det med blå himmel og Beijing og så videre, ikke sant? Så i samme åndedrag så var det jo den der folk applauderte, ikke sant, verden over fra balkongene sine, for helsearbeiderne og sånn. Og alt dette var jo veldig vakkert. Jeg husker det ble skrevet også en kronikk her i Norge som handlet om liksom sånn, ja, nå trenger aldri sykepleierne å streike igjen. Ikke sant? Jeg ser de som nekter lærerne lønnshøyninger, liksom. Men det gjorde de. Det var det første som skjedde etterpå, ikke sant? Så det er, og lærerne er jo fremdeles, ikke sant? De er jo så slitne, sant? Og i Oslo da, som jeg holder til, så var det jo så oppdaget vi sånne ting som at lærerne har ikke engang fått liksom, kollektiv avtale om overtid, altså for hver time de jobber overtid, og de var det sinnssykt mange, så må de søke, og de må bruke liksom, tid på å rapportere det også inn, som jo egentlig er helt sånn horribelt, at de burde bare fått liksom carte blanche, liksom, eller at noen ovenfra ga dem det da. Så det mye sånne greier man oppdager etter hvert, og jeg tror at, men jeg tror nok det er igjen da, at det sådd noen frø, at det, ja, så er vi litt i gammel sedvane, og man skal nekte lønnsforhøyelse, og behandle folk sånn som man er vant til. Men altså, jeg tror nok likevel at de yrkene sånn i det storsamfunnet rundt seg har fått en respekt da, og jeg tenker også på, ikke sant, ikke bare sykepleier og lærer, men også sånn rengjørere og folk som jobber med sanitær og søppel og renovasjon og sånn også, har jeg liksom forstått at dette er helt krise liksom, om det forsvinner, så må vi bare bruke den bevisstheten for å støtte disse gruppene, eller løfte de opp da, når vi har muligheten. Ja. Det håper jo vi som jobber her på biblioteket også. Er det noen andre teorier og synspunkter du vil trekke frem fra boka di som jeg ikke har nevnt til nå? Ja, helt masse. Ja. For det, ja, du kan si et par stykker da. Ja, hva skal man velge da? Jeg tenker at
Vad ska jag ta på som att gå igenom? Låt mig bara se vad jag har skrivit om. Huske knappt vad jag har skrivit om. Men jag tror att det, jag tror då att det skall du ändra världen. Ja, jag har ett kapitel som heter nämligen det var det jag menade att jag hade i den boken här. Jag har ett bittigt kapitel som heter känn din fiende, ikke sant? Detta är ju det gamla ordtaket från han kinesiske krigaren från Gud husker ikke når 6000 från 1000 och ett land. Ja, ikke sant, som skrev den krigens regler eller kunsten och krig eller ett land. Men den, det citatet är ju sånt känn din fiende, sant? Men hela citatet är sån känn din fiende. Hvis du inte känner din fiende så går du på nya nederlag efter var seger. Ikke sant? Hvis du inte förstår vad du kämpar mot och i min världen då så är ju det den marknadsstyrda nyliberalismen som är roten till inmari mycket ont. Då går du på nya nederlag efter var seger. För exempel, låt oss säga si du är en feminist. Och så kämpar du för krisecentret i alla norska kommuner. Detta är väldigt bra, ikke sant? Och du yes, en seger, nu har jag fått ett väldigt bra krisecenter överallt. Men så samtidigt så är du lite blind för det ekonomiska systemet som ju de flesta av oss har varit i många år. Och så stöttar man upp under då när man vid valg eller politisk eller debatt runt ett system som ökar olikheten. Mm. Som skapar arbetslöshet. Och så vet man från forskning att ökad olikhet, arbetslöshet, det skapar våld i hemmet. Sant? Mm. Det är orsak till våld i hemmet. Så då blir det sån, okej, okay, vi fick en seger, vi gick på ett nytt nederlag. Fordi att strukturerna runt bidrar till nettopp det du prøver att hindre. Mm. Detta är liksom ett exempel. Ja, det finns ju flera såna paradoxer då. Så liksom alltså bli känt med liksom himlen över oss, rammen runt oss, ideologin vi lever i. Det tänker jag som första bud då. Och så är det ju så höst det kanske liksom tungt och kedligt, men det är ju inte det, sant? Det är ju liksom spännande då. Om man är enig eller uenig så är det en spännande diskussion att ha. Och det menar jag att det är större rum för när jag bara säger något liksom morsamt för den där boken, ja det är väl den som tar det bort som jag gav ut i 2013. Är jag fri nu? Ja. Då började jag snacka om kapitalism och ikke sant? Och när jag sa ordet kapitalism den gången i 2013 så var det liksom så att jag förstod att folk nästan datt av stolen och tänkte att hon där, hon är sån otrolig sån extrem vänster liksom. Men nu reiser jeg rundt. Jeg har hatt vanvittig mange foredrag om den boka her, telte jeg opp i fjor. Og før det ble stengt ned da, så var jeg rundt fysisk. Og da jeg liksom gjerne på sånn, ja, Vinstra da, eller et eller annet sted på bibliotek der. Og så er det liksom fra bakerste benk sånn, du, den kapitalismen. Altså, folk snakker om det med innestemme på en rolig måte, vil gjerne høre, liksom drøfte, diskutere. Og det har skjedd på veldig kort tid, at den der nysgjerrigheten egentlig på systemet, og det kommer faktisk ofte fra folk som nå er kanskje sånn 70, og mange av de, det er mine foreldres generasjon, de har jo opplevd, mange av de da, det gjelder jo ikke alle, at tiden har gått fremover, ikke sant? De er stadig vekk, liksom klar seg arbeidslivet, fått mer sparekonto, ikke sant? Gode pensjonsordninger og så videre. Og så ser de sine barn, gjerne de som er litt yngre enn meg, streve. Så, hvorfor får ikke de det til? Hvorfor er det mulig å kjøpe en bolig? De har jo gode jobber. Hvorfor, altså, livet til de yngre generasjonen henger ikke sammen, og de har ikke det samme håpet for dem som de hadde for seg selv. Og så blir det liksom sånn, hva er det som har skjedd? Hvordan ble det sånn? Sant? Ja. Og man begynner å se viktigheten av arv, for eksempel. Da, og forskjell på, har du en mor eller far som har hatt leilighet på Majorstua, ikke sant? Så er du i gode hender. Og har du en mor eller far som har hatt en... en blokk vattnehus på Eidsvoll, sånn som jeg har, så er du ikke liksom, riktig så gode hender. Da. Nei, nei. Du begynner å se viktigheten av hvor du kommer fra. Da. Ja, og mye av det er jo tilfeldig. Ikke sant? Så, det er helt tilfeldig. Ja. Og vi hadde jo et samfunn hvor det ikke skulle være sånn. Det skulle ikke ha noe å si. Og så blir det kanskje mer og mer sånn likevel. Da. Jeg tenker at du sikkert... Du skriver jo om alt fra privatisering til behandling av flyktninger til... hvorfor vi har så store lønnsforskjeller og så videre. Så jeg vil jo tro at du leser veldig mye. Og siden vi er her på biblioteket, så tenkte jeg på om du kanskje vil nevne en bok som betyr mye for deg, og hvorfor. Ja, da er det egentlig... Ja, Gud, jeg vet ikke. Altså, jeg er ikke sånn som har sånne veldig store helter, eller sånn en bok jeg leser igjen og igjen, og sånn. Det er ikke sånn, men jeg tror at i denne sammenheng, den diskussionen vi har i dag, så är det ju den där boken till Naomi Klein som heter Chockdoktrinen från 2007. Den är ju mycket mer lättläst än den hörs ut som. Men den är tjock, men den är lättläst. Man tränger inte att läsa hela. Men den boken har ju fått en ny aktualitet med pandemin. För det hon skriver om är ju att
Hennes bok handler jo om at etter kriser, ikke sant? Enten det krig, flom, jordskjelv, hva det måtte være, pandemi, så skjer det gjerne store endringer i et samfunn, fordi befolkningen slitne, forvirra, fortvila, utrygge, redde, og så famler man etter liksom en ny sannhet, og det som hun da beviser gjennom denne tykke, lettleste boka, jo at da kommer privatiseringen. Da kommer markedet, da kommer aktørene inn som tenker at her skal vi tjene penger kjapt. Og så både myndigheten og folk litt, ikke sant, de vil bare ha løsninger i liksom et forrykende tempo. Mm. Og så får vi løsninger som da på sikt kanskje ødelegger det vi hadde bygget opp i forkant da. Mm. Så den boka den anbefaler jeg. Ja. Har dere sikkert her? Det har vi helt sikkert. Men hvis vi vanlige mennesker virkelig skal gjøre noen liksom, riktige valg, I hvert fall i forhold til det du skriver, hva bør det være for noe? Ja, for det første må jeg da si at når det gjelder dette med riktige valg, så i serien Kjenn din fiende, så husker jeg at vi må plassere skammen der den hører hjemme. Mm. Det må vi gjøre i det daglige, ikke sant? Det at en og annen av oss vil til syden på ferie, liksom. Altså, det ikke vi som skal skamme oss, ikke sant? Hvis du ikke har hytta, og du kan dra på nærferie, eller hva det måtte være. Det ikke, jeg kan ikke bruke livet mitt på å google opp hvem som har sydd denne genseren, hvor tomatene på butikken kom fra, hvilke genser i sjampoen min. Jeg må liksom stole på at det at det tatt hensyn til da, på et annet nivå. Det må komme ovenfra, liksom. Vi må plassere skammen der den hører hjemme. Og for eksempel så ikke det en sliten småbarnsfamilie som vil til Mallorca på ferie. Det ikke de som skal skamme seg, men det skal de som vedtok å bygge den tredje rullebane. Det skal de som tilbyr flybilletter til liksom 500 kroner tur i tur Krakow. Ikke sant? De kan godt skamme seg litt. Det her bare... Dette ikke bra. Så det det ene. Og det andre på et nivå under det, meld seg inn i fagforening. Ja. Jeg tenker liksom det er der makten ligger da, i vårt samfunn i hvert fall. Ja. Så det kan man gjøre. Hva ønsker du at leseren skal sitte igjen med etter å ha lest boka di? Og det noen du spesielt ønsker skal lese den? Nei, den altså boka veldig lettlest. Jeg har jo to gutter hjemme på 14 og 17 som ikke leser bøker, som gutter på den alderen. Ja, det er vanskelig å få de til å lese. Får de til å lese bøker, det ikke så lett. Men jeg har dedikert boka til dem, eller dedisert heter det faktisk, med håp om at kanskje de liksom, i hvert fall leste den setningen. Men den liksom, den fra liksom 16 år og opp, tenker jeg da. Det liksom fra videregående og opp. Det en lettlest bok for alle som er interessert i liksom, hvorfor er vi her vi er? Hva er sammenhengen mellom de tingene jeg liksom baler med i mitt privatliv og de store politiske strukturerne. For livet vårt jo utrolig politisk. Mm. Ikke sant? Mye mer enn vi tenker oss da. Bare liksom hvor lang arbeidsdag vi har. Politisk. Mm. Hvor vi bor. Politisk. Ikke sant? Så du ønsker å så noen frø? Ja, jeg ønsker å så noen frø. Så må vi vanne dem da. Ja. Sola må skinne på. Ikke sant? Myke ugress. Møtte du på noen utfordringer når du skrev den boka her? Ja, jeg møtte på mange, men de var veldig sånn privat art da, med å avsløre det, fordi jeg sto i den der samlivskrisa, så sleit jeg jo, apropos bøker, med å lese, ikke? Altså konsentrasjonen svikta da. Så det var egentlig den største utfordringen, at jeg bare gikk, jeg gikk på biblioteket og sånn, og bare, du bare ser disse bøkene du burde ha lest, liksom. Og så bare, jeg makter ikke, jeg klarer kanskje en kronikk. Så det var den største utfordringen, at jeg selv merket underveis at jo mer jeg skjønte, jo mer skjønte jeg at jeg ikke skjønte. Og det, så boka full av referanser, det mye sånne fotnoter der, fordi at jeg tenker at om ikke jeg orker å lese alt, så kan i hvert fall liksom, de som nysgjerrige da, kan følge fotnotene og finne og gå den veien selv. Ja, det veldig mye stoff man kan fortsette på her, altså. Jeg ble veldig sånn, giret på å lese mer. Har du noen planer videre? Skal du fortsette å jobbe med dette, eller skriver du på noe nytt? Ja, nå er jeg på en sånn ny sånn foredragsrunde, da, i og med at den ute, og så lurer jeg på hva som skjer med det, da, nå som denne pandemien ikke så etter likevel, men det jo noe, ikke sant, nye virus i omløp, og så videre. Det jo ikke så kjempemange her, og sånn i Oslo det samme. Det ikke nødvendigvis mine arrangementer, men når jeg på andres også, så det lite folk da, altså folk engstelige fremdeles, ikke sant, kommer seg ikke ut. Så jeg er jo spent på hva det vil bety da for formidlingen, så jeg veldig glad nå tar vi det opp, og det jo mye strømming og streaming og hva det heter alt sammen, så kanskje man kan lene seg litt på det.
Og så har jeg jo, ja, jeg har søkt, som vi forfattere gjør da, penger til en ny bok. Det som man gjør en gang i året i dette landet, det i oktober. Ja. Så hvis jeg får penger, så begynner jeg på den igjen da. Så bra, det gleder vi oss til. Tusen takk for at du kom. Takk for den veldig fine samtalen. Kan jo informere om at du kan finne alle våre podcast-episoder ved å søke opp Bærum Bibliotek på Spotify eller SoundCloud. Og her finner du intervjuer med forfattere, samtaler om ulike temaer, veldig mye bokrelatert selvfølgelig, og mye mer. Vi begynner å nærme oss avslutningen på sesongen her på biblioteket. Vi kan røpe at vårsesongen begynner allerede 6. januar med besøk av Edvard Hoem på Bærum Bibliotek Høvik. Og vi får besøk av Linn Ullmann 5. mars, og masse annet spennende. Både forfatterbesøk, foredrag og arrangementer for barn, selvfølgelig. Tusen takk for i dag, og takk for at dere kom. Takk til deg, Linn, for at du kom hit.